Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og vi skal åpne mai-boksen fra Glossybox. Tenkte at så har vi åpnet alt, vi har bare ikke sett hva som er oppi. Nei! Fresh for summer er månedens tema. Selvfølgelig. Hjelpes, så det her var mye rart. Det første er et utdrag fra en bok, som da mest sannsynligvis de vil at vi skal lese i sommer. Det her er Mestra, Meistra. Say what? Det er i hvert fall en ekstra ting. Ja. Og det er tydeligvis da nummer 1 i UK. Spennende. Så har vi en sånn liten flaske med SB12 munnvann. Og den her var skikkelig fin, for den er liten og grei, og du kan ta den med på reise. Det er sikkert det som er mest sannsynlig. Tiltenkt, tror du ikke det, skal vi se? Gi frisk pust i 12 timer, står det. Ja. Og det her er original. 50 milliliter. Ja, originalproduktet er på 250 milliliter, og det koster 129 kroner. Så tar jeg den jeg ser som jeg er excited for. Vi har fått en Debra Lipman neglelakk, og den fargen her var utrolig fin. Det er Love in the Dunes. Den var utrolig fin lilla farge. Jeg har en Debra Lipman neglelakk som jeg kjøpte meg i London, og jeg har hørt så utrolig mye positivt om dem. Så jeg gleder meg veldig til å prøve den her, for den fargen var veldig fin. Og den koster 179, så bare den er jo verdt det vi betaler for hele boksen. Så ser jeg noe som jeg er veldig spent på, fordi jeg liker, vi har fått en intimvask fra det merket her før, og den likte jeg veldig godt. Det her er Deo Wipes. Deo Wipes. Da føler jeg at jeg må ordentlig pakke inn nå da. Og du får 10 wipes i esken her, og det synes jeg er veldig greit. Og det koster 132 kroner. Kjekt. Jeg liker det merket her veldig, veldig godt. Jeg så noe annet spennende fra Glam of Sweden, og det er falske øyevipper. Her har vi faktisk fått forskjellig. Så kult! Jeg har fått nummer 22. Og jeg har fått nummer 13. Mine ser veldig litt mer sånn fest aktig ut enn dine, for dine var litt mer spredt. Mine var veldig tjukke, eller fulle, eller hva man skal kalle det. Men det er veldig spennende, fordi at vi får forskjellig. Ja, og de koster 39 kroner stykke. Jeg har enda ikke hatt på meg falske øyevipper noen gang. Det har jeg. Det var veldig rart, men jeg tror det er en sånn ting du blir litt vant. Du må liksom på en måte nesten vende deg til det. Men jeg har hatt lyst til å prøve litt mer sånn, å lage litt sminkevideoer der vi bruker sånne her, bruker løsvipper, holdt jeg på siden. Så kjekt å få i boksen. Det siste er en pakke med Garnier Micellar Cleansing Wipes. Går litt lengre bort sånn. Som Pia plutselig skulle kaste veggen mellom. Jeg er veldig, veldig glad for at vi fikk det her. For det første så har vi ikke så veldig mange pakker med sånn her igjen. Nei. Og for det andre så er det Det ser ut som er en annen type enn den vi har hatt før. Ja, for det er fra den vi har hatt før er fra Simple. Sant. Så den her er da fra Garnier, og jeg gleder meg veldig til å prøve den. Pluss at pakningen er ikke så stor, så det er kjekt sånn når man skal reise. Og den koster 39 kroner. Yes. Da tar vi og sier hva vi er mest spente på og minst spente på. Vi begynner med hva vi er minst spente på. For meg så er det Intim Wipesen, og for meg så er det løsvippene. Bare for at, som sagt, så har jeg aldri hatt det på meg, så jeg bruker det rett og slett ikke. Så derfor så var ikke det her noe sånn kjempehøydepunkt, selv om det er spennende å få sånne ting. Det jeg er mest spent på er neglelakken, what else? Og det jeg er mest spent på er Intim Vibesen fra Deolok. Jeg må si at jeg ser temaet ganske bra i den boksen her. Helt klart. Og det var en veldig bra boks. Jeg likte blandinga. For meg så gjør det ikke noe at ikke vi fikk noe sminke, for vi fikk neglelakk. Sminkefjerner. Løsvippene går jo kanskje under sminke, jeg vet ikke hva man tar, men jeg er veldig fornøyd med blandinga, veldig fornøyd med produktene, og gleder meg til å bruke den her. Prisen samlet er veldig bra den måten her, synes jeg. Det er veldig bra valuta for pengene, er det det man kan si? Tusen takk for at dere ser på. Trykk liker. Hvis dere liker de videoene her, så fortsetter vi å lage dem selvfølgelig. Legg igjen en kommentar hvis du får Glossybox og fortell oss hva du syns. Og så linker vi da alt informasjon om Glossybox og sånn i infoboksen under, så dere kan lese litt mer om det hvis dere har lyst på en egen Glossybox i postkassa. Det koster 179 kroner i måneden. Igjen, tusen takk for at dere ser på, og så snakkes vi. Ha det!